Takk, Erik. Da neste inntegnet taler Inge fra Viken og Elisabeth fra Trøndelag kan gjøre seg klar. Vær så god. Tre minutter. Ja, kjære landsmøte, å vedta grønne og levende lokalsamfunn, det bra. Men vi må gjøre ord til handling. Da trenger vi tydelige venstrepolitikere i kommunene som villige til å ta politisk lederskap og levere varene. Bygging av kulturhus var en hovedsak for Venstre i Nittedal. Og vår stortingsrepresentant Abid Raja var med under åpningen, med meg som varaordfører. Det som skeptikere og politiske motstandere mente skulle bli et lite brukt hus for kultureliten, det ble da bygdas storstue. Så ville Venstre bygge en stor barneskole, samlokalisert med nye idrettsanlegg og en eksisterende ungdomsskole. Barna ønsket et større fagmiljø og muligheten for å få flere venner, mens en del foreldre og besteforeldre ville ikke at de to gamle skolene skulle legges ned, en skole som de kanskje selv hadde gått på i sin tid. Første skoledag så klippet kunnskapsminister Guri Melby snora med meg som ordfører. Det koster å stå i det når uenighet i saker går over i usakligheter og personangrep, for det hender. Du må ha motivasjon og utholdenhet, og ha tro på at det du gjør er til det beste for innbyggerne. Men så er det også fantastisk når innbyggere ser at dette ble jo bra likevel. Gode eksempler på Venstres kultur- og skolepolitikk, og en god måte å utvikle et grønt og levende lokalsamfunn. Sørg for at FNs bærekraftsmål for klima, miljø og lokalsamfunnsutvikling legges til grunn når vi behandler kommuneplan. La et representativt utvalg av innbyggere medvirke i arbeidet. Gjerne med en bred innbyggerundersøkelse, og la ikke et fåtall grinebitere og kritikere få mer innflytelse enn det de fortjener. Kommunene må utvikle attraktive steder, med gode møteplasser, gode uterom, kommunale tjenester, handel og uteliv. Et kollektivknutepunkt der innbyggerne bor tettere, har gang- og sykkelavstand til det meste, og hvor de gjerne har god tilgang til friluftsliv og naturen. Vi må utvikle trygge og gode oppvekstmiljøer og forebygge rus og kriminalitet blant de unge. Politiet må enda sterkere inn i det forebyggende arbeidet, i samarbeid med kommunen, foreldre og frivillige. Venstre har tre ordførere og en del varaordførere. La oss bli flere etter kommunevalget 2023, slik at vi får gjennomført mer av Venstres politikk for et grønt og levende lokalsamfunn. Venstre må søke politisk makt for å gjennomføre vår politikk i kommunene i et formalisert samarbeid med andre partier som kanskje litt større enn oss. Takk for meg. Takk skal du ha. Da det Elisabeth Hals fra Trøndelag og Kjetil Kjenseth fra Innlandet kan gjøre seg klar. Vær så god, Elisabeth.